Østerrike 10,4 poeng foran Norge. Og her kommer Piotr Szila, som hadde 243 meter tidligere i dag. Du justerer litt her, Szila. Har god høyde, kan han stikke enda mer da? Se på Szila! Ja, det kjempelangt på Piotr Szila! Setter han ny polsk rekord der, han må da gjøre det! Ja, det tror jeg han gjør. 243 prøveomgang, 245,5 nå. Veldig fine forhold, Szila er tøff og stuper ut, får med seg hastigheten. Kjempehøyde midt i bakken her, står hoppet sitt ut hele veien her. Begynner å dra seg bakpå for å følge bakken ut. Dette er bra oppskrift på langhopping. Han skal tilgis der at landingen er jamsis. Han er ikke nedi her, Piotr Szila. 245! Og en halv meter. 3 ganger 16 på...